Hele 70 millioner kroner er det i den totale premiepotten når vi retter blikket mot V75-omgangen på Bjerke. En herlig sportslig runde, og en helg vi gleder oss til er det jo også. Og så skal vi trykke rødt eller grønt på favoritten i V75. Anders, han er med oss over video, og så er gutta her i studio. Ungdommen, nesten da. Vemund, eller hva? Ja, vi får kalle oss det noen år til, vel? Ja, vi får gjøre det. Vi gyver rett løs på det. Vi med en svensk storfavoritt i Månelykke AM, som vi selvsagt kjenner godt. To strake nå etter pause. Skal vi trykke grønt nå? Ja, vi skal det. Det blir grønt for min del på Månelykke. En fantastisk hest som jeg gleder meg til å se på Bjerke. Jeg håper andre kommer på Bjerke og ser denne hesten live, for det er en fantastisk traver Månelykke. Jeg tror han kommer til å vinne løpet utvendig eventuelt for Trollsolen, så det er en sikker vinner Jakob Meiers pokalløp. Ja, jeg følger på med den grønne knappen. Jeg tror Magnus Tegn Gunnarsen kan kjøre seg til tet med Trollsolen. Den er veldig, veldig god, og det blir ikke lett å slå den, men jeg tror fem Månelykke AM hakker hvassere og spiller banker på den. Tradisjonsrikt. Løp i Meieren, Anders, så blir det en svensk vinner her. Det gjør nok det, nummer fem Månelykke AM, som har et litt målgang som bor i Volta, men er kjapp på Volta. Siste Volta-start så ble hesten genert i den første svingen, og galoppen kom da. Jeg tror ikke det samme gjentar seg som hesten skulle få døden, så tror jeg uansett at det var fem Månelykke AM vinner. Nesten 4 av 5 kroner per nå på den store favoritten i innledningen, og det ble helgrønt på denne. Vi spiller ballen tilbake til deg, Anders, og til en 11 Matteo Derev, som bærer favoritstempelet i den andre avdelingen, sammen med mannen som vinner flest V75-løp i Norge. Matteo Derev er i flott form, avsluttet lynraskt da luken kom sist i Ørebro. Hesten er sterk, tåler lange distanser, har fått litt dårlig startspor, men er helt riktig favoritt. Tolt Senato i flott form, var ute i det samme løpet i Ørebro, ble treer der etter en bra spurt. Så er det en 2-3 løper for riktig til, en dietis månedepenn i kjempeform. Det samme gjelder 3 Juliana Reggs. Jeg ble imponert av 4 Easy vinner i den siste starten, så jeg kommer til andre rekker på 1, 3 og 4 og håper at vi får en norsk seier. Hva sier Herman? Ja, jeg er enig i mye av det Anders sier. Jeg synes vel ikke at gjestene skal skremme de norske kupasjene sånn alt for mye. De er bra, men ikke noe sånn veldig gode. Jeg synes at Anders er veldig inne på det med en JT's Moneypenny, som er helt kolossal form, kommer til å tape fra start, men løser det seg. Tror jeg 2-6 er en fordel, og en av mine aller første hester i løpet, tror jeg Juliana Rags er mer enn god nok. Dette er to hopper som er alt for lite spilt per nå, to fine spor og toppform på begge. Vi blir bedre kjent med kretsen rundt JT's Moneypenny lørdag, men nå først om favoritten 11, Matteo Derev. Vemund, tror du Solberg klokker inn en ny V75-triumf? Ja, han kan vinne løpet. Jeg synes det er en riktig favoritt. En veldig rask hest, Matteo Derev, som har gått mange løp i tet, og tror ikke har noe negativt for han å gå bakfra en gang og spurte til slutt, så hvis det blir litt tempo, så kan selvfølgelig Solberg vinner for god pær, men jeg kommer også til å gardere løpet på mitt forslag, så det er mange hester som kan vinne. 8 og 9 er vel de jeg ser med veldig liten vinnersjanse. Resten kan vel egentlig komme i løpet. 1609 meter, Big Nuns pokalløp dessverre med en strøket Lionel og Dream Builder i sammenhengen. Men det er et løp, Vemund, som vi gleder oss til å se. Med Bledu Gers som favoritt, og så er det spennende å se Stoller Show da. Men hva så med Bledu Gers som spillerne mest tror på? Ja, det er en fantastisk hest, Bledu Gers, men det blir rødt for min del. Han kommer til å få et tøft løp her, og sprint er ingen fordel for Bledu Gers, selv om han går den distansen også, så han må gå en tøff første 500 frem til dødens, og så blir det utvendig for en Flawless Baldwin, sånn som jeg ser det. Jeg tror han kommer til å holde ute Olds on Time på startsiden, og da tror jeg Flawless Baldwin har en topp sjanse til å lede løpet faktisk fra start til mål, så sportrekningen er til fordel for Flawless Baldwin. Jeg tror det er en god sjanse for at Dalen tar seg Big Noon-pokalen. Ja, veldig enig. Jeg spilte banker på Flawless Baldwin sist den møtte Bledu Gers. Da kom han ut etter pause, og det var 2100 meter, så sånn sett så må jeg bare fortsette å spille igjen Flawless Baldwin. Jeg er litt usikker på om Olvis on Time kan hente en lengde på han. Stole the Show, spennende første gang for Frode Hamre, men jeg har veldig god tro på Dalen. En Flawless Baldwin leter løpet hele veien, en alternativ banker. Vil du trykke grønt på Bledu Gers, Anders? Nei, ikke med det. Vi møtte sprinten. Nå er det to trykker, og det er selvfølgelig en fordel for Bledu Gers, som er kvitt et par konkurrenter, og det er kun 8 hester igjen. Nummer 1, Flawless Baldwin, klarte å holde Olvis on Time ute på Sørlandet i
fjor høst og holdt unna til slutt da, fått et løp i kroppen. Fem ståler, så blir det svært spennende første gang ut for Frode Hamre. Det har jo gått noen utrolige sprintløp innom den siste sprintløpen. Han rekker for Taikon Comey og så avslutter han lynraskt. Sex Rage Face, den er akkurat nå veldig lite spilt, men drar fordelen av sprint og har fått noen løp i kroppen. Det noterer vi som en mulig liten luring i sammenhengen. Også ser vi til den fjerde avdelingen med, vi får si, svenske da, Global Brilliance mot den norske Global Bred to Win VM-en. Ja, det er en veldig, veldig fin hest, Global Brilliance, som kommer til Norge. Har vært gjennom en tøff sesong. Det er en hest som er veldig rask av start. Var ikke på topp sist, fikk et litt vanskelig løp også. Blir den røde knappen for min del, med tanke på at jeg tror han kan bli tatt imot. Jeg har Miss Pepper. Jeg tror de kommer til å prøve foran der nå, etter at de slapp i hoppederby og ble jo sittende med masse krefter spart der. Så jeg tror de kommer til å prøve Miss Pepper i tet, som kommer med toppform til dette løpet. Jeg er ikke helt sikker faktisk på Miss Pepper får til den, for Hilarious Am nummer 1 er lynrask fra start, den også. Adrian Koldini er jo ikke den som prøver å slippe teten allerede. Så ja, det kan bli veldig kjøring fra start der, og Global Brilliance, jeg tror ikke kommer med den beste formen til dette løpet, og ikke Global Bred to Win heller. Jeg ble ikke så veldig imponert over henne sist, og 6 Riva Oa er helt litt ute av form, så det kan komme noe fra dyp her. Altså, nummer 9 Chandel er jo en hest som drar fordel av tempo på det, så under 2% på henne, det... Ja, jeg har lyst til å leite på dypt vann her. Ja, nei, Global Brilliance er rett favoritt å vinne løpet hvis hun kommer seg til tett. Lynrask ut, men hvem er inne på det? En Hilarious Am kan løse. 4 Miss Pepper er jo lynrask ut. Og jeg ser liksom ikke noe grunn til at de skal slippe teten denne gangen. 9 Chandel på under 2%. Jeg tror det blir tempo. Chandel har vist utvikling gjennom hele sesongen. Stå perfekt til i spor 9. La de kjøre... Så jeg er ferdig der fremme, så jeg tror faktisk på bra sjanse for 9 Chandel, og jeg tror det er omgangens beste spill. Aksel Jensen, hoppavdeling. Anders, Global Brilliance, vil du innom den grønne knappen nå? Nei, jeg vil ikke det. Selv om hesten ikke et mye bedre løp siste resultatene viser, vil fortsatt være med fra annen rekke, ble hengt opp, kom helt sist og drar ut i fjerde spill innen første sving mot skarp konkurranse, ble litt trøtt til slutt den siste biten da, men... Var unnskyldt. Nummer 1, Hilarious Am. Jeg tror den holder teten. Miss Pepper skal slite med å hente lengde på den. Det er vel den raskeste norske fireårsmære mot den raskeste svenske. Her. Men Hilarious Am har tross alt spor igjen. Jeg ser vel ingen grunn til at Adrian Koggin skal slippe teten her, i og med at hesten var såpass bra sist. Torpederte jo da Global Brilliance inn mot den første svingen. Galopperte, taper ganske mye, går bra etterpå. Hun slapp jo til Global Brilliance under kval til Storsjampionatet. Da ble Hilarious Am tredje blitt trøtt den siste biten, men det var jo 2600 meter. Så Global Bred to Win, fjerde på Fergestad. Var jo ikke noe dårlig enn 5 Global Brilliance i det løpet der, for den ledet, og Global Bred to Win gikk via tredje. Men det er vel litt sånn halvform på 7 Global Bred to Win. 6 Riva O, det samme gjelder for henne. Av de dype, 9 Chandel, 10 Jolene BR, de er akkurat nå... Veldig lite spilt, men begge har OK startspor, og skulle det bli tøff kjøring i front, så kan en av de to komme. Den er god, Anders. Så til den femte avdelingen med familien til Gravdal Pedersen, TGN Truls, som står bak 11 Run to You. Så det har blitt radet opp triumfer nå, har stolpe i raden allerede. Run to You, det kan bli den sjette strake med litt pause imellom. Det er da riktig nok, Anders. Ja, det tror jeg det blir. Nummer 11, Run to You, den tror jeg helt klink. Lekte med tøffe konkurrenter både sist og fulltatt i denne mål. Vi så Prosecco vant på Åby fra dødens i går på en imponerende måte. Den var helt sjansløs mot 11, Run to You. Vet jo at hesten har sine helseproblemer. Er hesten 100% i orden, så blåser han disse konkurrentene. Det som er litt interessant her, er at nummer 4, Rittmester Hill, den var favoritt da vi går tilbake til 24. juli mot Run to You. Men det løpet valgte jo nummer 11, Run to You, meget enkelt. To strykninger også til... Pedersens fordel. Vemund? Ja, for min del så må jeg gå på den røde knappen. Jeg har jo en bra hest i løpet selv. Nummer 6, Kalma, som jeg liker veldig godt. Han utvikler seg meget bra, og strykningen som anner seg innom de er også til min fordel. Så jeg har veldig god tro på at jeg ender opp i tet, og da blir det et ordentlig løp ut av det, tror jeg. Da får vi nok fort Run to You utvendig for oss, og så får vi se hvordan det går. Men jeg har god tro på min hest, og tror han går en 12-10 fra tet, og det er jo ikke lett å gjøre det utvendig. Jeg har stor respekt for Run to You, som er meget, meget bra, men jeg må prøve i løpet med 6 kamp. Er det lite med 15%? Ja, jeg tror vi har litt større vinnersjanse enn det. Jeg tror vi vinner oftere enn det, men jeg tror det er to hester som gjør opp. Det er min og Erlend sin. Ja.
Ja, det blir vel kjørt fra start, antar jeg. Jeg har god tro på Kalmas. Jeg faktisk har fått blitt overbevist løpet han gjorde på Bjerkenessis. Det var av beste merke, altså, så det var veldig bra. Her så tror jeg han har sitteritet tidlig, og da skal det en veldig god hest til for å slå han. Kjøre en 12-8-12-9 fra T-tarvemmen, så skal Run 2 ha stått opp tidlig, for det er ikke kasteballer ellers i løpet heller, men samtidig, jeg holder vel Run 2 for å være hakket vassere på kapasitet, men sånn sporene er utdelt, VM-en sitteritet, så tror jeg på en brukbar sjanse på 6 Kalmas. Jeg klarer ikke å skille på det. Ja, sånn er det. Anders tror dette er et holdepunkt, men hvem er noen skal ut i banen der og gi kamp? Og kanskje skulle hesten hans vært mer spilt, i hvert fall ifølge han selv. Ingen Vemund i banen i det neste løpet. Aksel Jensens minneløp, men Vemund Toto Barroso, ikke en tung favoritt. Skal du trykke grønt på denne? Jeg kommer ikke til å gjøre det. Jeg tror han får litt vanskelig løp, Toto Barroso. Det er en bra hest som Peter Untersteiner kommer for å vinne Aksel Jensen, men det er bare en av flere for min del. Jeg synes nummer to, Synergy, er for lite spilt. Hesten er lynrask fra start, og en god tro på at han tar en lengde på en Coventry Hall, som er en ganske OK danske som kommer til løpet, men det er en del hesten som kan vinne. 8 Crash, for eksempel, mener jeg kanskje skulle vært favoritt i løpet, er jo lynrask den også til å begynne med, så han kommer nok til å bli ladda med. Og så hvis det blir ordentlig tempo på det, så er det nummer 10 Mr. Makan som kommer til slutt. Det er en fantastisk hest å se på i banen, ofte med der fremme tidlig, men skulle bli tempo på det. Han er litt entømt, så er det ikke noe lett hest å kjøre ut i tredje spor i siste svingen, men som sagt, tempo på det, så tror jeg nummer 10 Mr. Makan kommer til slutt og har en OK sjanse til å vinne løpet. Ja, enig med deg i 10 Mr. Makan, som har vært en av de bedre årgangshestene i Sverige. En fireåring som kan veldig mye i sine lyse stunder. Står litt vanskelig til her nå. Har ikke vist beste formen nå på slutten, men på kapasitet så står han nok tilbake for noen og blir som sagt mitt første valg. 5 Toto Barroso, den skal være mye spilt. Det samme skal 8 Crash. 4 Fetlock Joint er vel like bra som 1 Coventry Hall, om ikke bedre, så ser litt tøft ut for danskene. Kanskje 4 Fetlock Joint, men holder en liten knapp på 10 Mr. Makan. Aksel Jensen kjørt første gang i 1944, Anders. Vinner Toto Barroso årets utgave? Det kan jeg selvfølgelig gjøre, men langt fra sikkert. Dette er et vidåpent løp som VM-en, så er jeg veldig innoppen med god synergi. Den har jo vært dritt dårlig innimellom, men toppnivået er jo bra, og hesten er lynrask fra start. Det er samme her nummer 1, Coventry Hall, men jeg har en følelse for at Frode Hamre, som kjenner bilen og vogna bedre på verken det går Rondal gjør, klarer å ta teten, og da kan selvfølgelig to synergi ledere hele veien. Det var synd med sporet fra nummer 8 Crash, som måtte norske derby, nummer 10 Mr. Makan, 4 Fetlock Joint. Blir imponert av Garth Vader sist, men her står han såpass langt ute, så det ser litt tøft ut med tanke på seg. Vi skal huske på at nummer 9 High Flyer ikke var så veldig langt bak synergi under Rikstotos Europamatch som gikk tidligere i år, men han har vel ikke den samme formen nå. La oss se litt på V75-finalen. Da skal det hele avgjøres, og her har det vært svært jevnspilt når vi har sett på dette når vi nå skriver fredag, men det er Sett Boko som vi skal trykke rødt eller grønt på, Herman. Ja, jeg trykker på den røde knappen. To Sett Boko blir nok første hesten min i et vidåpent løp. Det er ikke hester uten vinnersjanse i løpet, så at spillet sitter sånn, det forstår jeg. Hesten som er for lite spilt, det er 8 Ready Tonight, med veldig gode kullkammerater så langt denne sesongen. Står jo veldig vanskelig til i forhold til at det er bronsdivisjon og spor 8, men jeg synes at den er litt for lite spilt på 2,9%, og velger å trekke frem den. Det er et vidåpent løp som Herman er innom. Vi ser det på prosenten her, når Sett Boko-favoritten står på akkurat 20%. Malmin kan vinne løpet, absolutt. Jeg tror han kommer til å ta en rolig innledning, og så kommer til å gå siste 700, tenker jeg, og da går han fort til slutt. Så det er en hest som kan vinne løpet, men her er det vidåpent som vært innom. Det er ingen som er sjanseløs egentlig i løpet, og nummer 1, Parkview, synes jeg burde kanskje blitt favoritt, for den har gjort noen fantastiske løp nå. Vært veldig bra, og de to løpene i Sverige der har jo alt blitt feil begge gangene. Sitter bom fast med alt igjen. Han gått ut i dødens runde igjen sist Skoglund, så tror jeg han vinner løpet, så Høytom kanskje burde vært favoritt i løpet, men her er det bare å ha spart garderinger til avslutningen. Hesten 1, 2, 3 skiller seg litt ut. Rødt eller grønt først, Anders, på Sett Boko. Det blir nok rødt, men hesten har en bra mulighet. Jeg tror det blir rødt. Han blir favoritt i løpet når svenske cashen inn kommer inn for
fullt, men vi åpnet. Park U, kjempeløp sist i Ørebro, god spurt. Det ble kun en åttendeplass, men hesten gikk veldig bra. Sex Golden Guard var kjempegod i den neste starten, gikk 11-8 da. Utvendig for Aetos Kronos, holdt veldig lenge. Sterk innsats som Thor bak Champlain sist på Solvalla. Så har vi 11 Reddington, og vi har nummer 9 Mr. Donald. Tre av disse hestene var ute mot hverandre på Farjestad. Hestene 1, 9 og 11, og begge gikk veldig bra i løpet. Mr. Donald galopperer som en mulig vinner ut mot oppløpet. Så jeg låser på 6, og det er hestene 1, 2, 3, 6, 9 og 11, tror det står. Den er god. Vi ser oversikten i V75, og hva gjelder favorittene, så ble det helgrønt på den tunge favoritten i innledningen, heter det Månelykke AM, og så ble det grønt fra Anders, som vi hørte på 11 Run to You. Det var det hele når det gjelder favoritten i V75. Takk til Anders og til gutta i studio. Husk at hvis du klarer å prikke 7 rette, ja, da kan du stikke av med 40 millioner hvis du tar den alene. Det hadde vært en bra weekend. Uansett, god helg og lykke til med spillet.